Nederst på side 139 så tar vi eksempelet som igjen hadde med det firmaet med totalkostnad og total enhetskostnad. Der vi hadde total enhetskostnad det var lik eller la oss først bare skrive totalkostnad først. Gjør det på den måten. Totalkostnad. La oss skrive opp det først. Fra forrige time som var 0,75 x i andre pluss 150 ganger x pluss 85.000. Og da total enhets kostnad T E K av X. Er det noen som husker hva total enhetskostnad var per definisjon? Per definisjon. Er det noen som husker hva total enhetskostnad er per definisjon? Hva er total enhetskostnad da? Det er altså den kostnaden per enhet. Altså den gjennomsnittlige kostnaden per enhet. Ja, det er rett. Men jeg tror ikke det var noen som hørte, så jeg tar og gjentar det. Total enhetskostnad. Det er total kostnad for hele greia, delt på antall enheter som vi produserer. Så det er det samme som total kostnad, og den varierer med x. Og så deler vi med x, der x er antall enheter produsert. Er dere som husker hva x var i tilfellet her? Skal vi slå tilbake på side 109? Vi kan gjøre det, så slipper dere. Hva det var det dreide seg om dette her? Ja, det var iPhone'a var det, ja. Stemmer det? Det var iPhone'a dette her. Så det betyr at for det firmaet da, så er altså for ekspert, så er altså total enhetskostnad, det er altså kostnaden per iPhone. Kostnaden som de har, og det inkluderer kostnad inn til butikk, det inkluderer faste kostnader, bra. For eksempel annonsering i TV og radio og aviser. Og da får vi altså en gjennomsnittlig kostnad per mobiltelefon for den butikken, ekspert på Storsenteret. Så det her er egentlig per definisjon, om du vil. Så vi kan skrive for vår egen del, så kan vi skrive def her, som betyr at total enhetskostnad er lik per definisjon total kostnad delt på antall iPhone'er som vi kjøper inn til butikk og selger videre. Og da tar vi bare og setter inn for den her. Kan sette X i kjelleren da. Det var enkelt. Man får den spesielle totalkostnaden som den butikken har, så kan vi sette inn og få 0,75 x i andre pluss 150 ganger x pluss 85.000. Det der er en av oppgavene i øving 3 som vi skal se på i neste time. Noen har kanskje gjort det, men summa av en brøkk. Når vi har hva for noe, hva kan vi si om kjelleren eller nevneren her i dette tilfellet? Bjørnar her oppe
fellesnevneren der er jo den samme for alt som står på toppen. Og I det tilfellet, når nevneren den samme, når kjelleren den samme, da går det an å splitte det opp på den måten. Det lurt å ta ett mellomsteg. Det vil si, spørsmålet kan kansellere med en gang, og det kan du. Hvis du kjempedreven og har gjort dette her I mange år, så vil jeg sagt, da kan du gjøre det på strak arm. Men for dere så vil jeg anbefale at dere gjør ett mellomsteg. For hvis dere gjør noe litt feil, så kan jeg I hvert fall se hvordan dere tenker. Og hvis jeg ser hvordan dere tenker, så bruker jeg ofte å være veldig snill. Men hvis dere går rett på saken og rett på svaret, så gir dere ikke en sjanse å være snill. Hvis dere bare skriver opp svaret, og så viser dere ikke hvordan dere har tenkt, eller hva dere har gjort, da det bare feil. Og da har ikke så mye å være snill. Da har ikke en god begrunnelse for å være snill. Den del på den blir altså 0,75x I andre del på den, pluss 150 ganger x del på x, pluss 85.000 del på x, og da har jeg brukt altså den regelen. Ja, en strek du vil ha her, for dette ikke slutsvaret. Dette her bare en mellomregning, så derfor så vil jeg bare sette en strek her. Hvordan vil dere skrive om dette uttrykket der? Kanonbra! Da sier det så høyt så alle hører det, og det hun svarte var helt rett. Og det 85.000 opphøyd I x I minus 1. Hvorfor det lurt? Jo, for da det enkelt å bruke denne derivasjonsregelen her helt umiddelbart. I dette tilfellet, hva vår A? I dette tilfellet, for dette leddet?
85 000, ja. Det är vår A, det är liksom koefficienten föran. Så den A där, 85 000 där, det är samma tingen. Och Nils då? Det är minus en, ja. Stämmer. Vad är en derivert av denna? Först så deriverar vi denna med hänsyn på x. Här står det. Det som står här, vi ska derivera bam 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 derivert med hänsyn på x. Det är det som står här. Vi ska derivera bam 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 derivert med hänsyn på. Så deriverar vi denna. Vad är en derivert av 0,75 gånger x? Bra, det är 0,75. Plus. Vad är en derivert av 150? Det är 0 för det är en konstant. Och en konstant är flat, och det är alltså 0 bratthet. Men vad är en derivert av denna? Den måste vi ta lite steg för steg. Alltså det vi då måste göra. För det, vi ska derivera bam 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 derivert med hänsyn på x. Och då ska vi derivera den karen där, derivert med hänsyn på x. Och ska han ner. Right? Nilsen ska ner. Och så tar vi Nils minus 1. Då blir det här. Ja, 85 000 blir ju inte berört något särskilt. Och så är det minus 1. Gånger x upphöjd i. Och då blir det plus och minus i minus 85 000 gånger x upphöjd i. Ja. Ja. Vi kan sätta ett storstreck under svaret här. Om vi vill. Tänk inte flytta ner i källaren om du inte vill. Vad har vi gjort i kompendiet då? Ska vi se vad har vi gjort i kompendiet? Da har jeg flyttet ned, da. Men det kan dere velge. Dere har fått rett på det der. Altså. Jeg synes det er greiest å flytte ting ned. Hva synes dere? Hvem liker best denne notasjonen å skrive på opp med han? Ja, det er 10, 12, 15 stykker kanskje maks. Ok, hvem liker foretrekke denne måten å gjøre det på som vi har gjort i kompendiet her? Og skrive det på... Oi, sånn. På denna måten. Kan företräcka denna måten upp mig han. Ja, lite fler kanske. Så det är ganska många som var neutral och det tolkar jag som att det är lite ett fett och det är ett fett. Kan nog välja. Men nu ska vi förstå vad det här kan brukas till och som gör att vi egentligen löser övning 3 som vi ska se på i nästa timme. Visst du då bara går på sida 141 kan vi gå in på 141. Så går vi in på sida 141. Jag ska prova viska lite för att jag tror jag trenger lite tavleplats. Ska vi se.
Da gjør jeg det bare sånn. Og så bare visker vekk han her. Og nå hvis vi slår opp på side 141, så ser vi at her total enhetskostnad, og så kan vi plotte denne her. Og da får vi den figuren som vi har sett på tidligere. Og da kan vi bare spørre spørsmålet, nå skal vi bare repetere det vi gjorde før, og løse det grafisk, og så skal vi nå etterpå løse det analytisk. Hvor mange mobiltelefoner må eller bør eller må butikken ta selge for å minimere kostnaden på mobiltelefon? 335. Det er helt rett. Og da har vi løst det her grafisk bare ved å plotte total enhetskostnad som funksjon av hva for noe? Som funksjon av hva er det som er på aksene her? Er noen som kan fortelle meg hva som er på aksene? Ja, på y-aksen så er total enhetskostnad. Altså gjennomsnittlig kostnad per mobiltelefon. Som funksjon av hva for noe? Etterspørsel, eller antall mobiltelefoner som er solgt ut på markedet. Så dere kan skrive her om dere vil. Her kan dere gjerne skrive på antall mobiltelefoner solgt skråstrekk etterspørsel eller et eller annet sånt. Kan dere skrive her antall mobiltelefoner solgt, kan dere gjerne skrive her på side 141. Antall mobiltelefoner solgt. Og her oppe kan dere gjerne skrive da, om dere vil, total enhetskostnad er greit, men kanskje vi skal skrive noe mer som vi forstår. Kostnad, gjennomsnittlig kostnad per mobiltelefon. Det tror vi skal skrive her. Gjennomsnittlig kostnad per mobil-TLF. Kan vi skrive det helt øverst på y-aksen på side 141 i kompendiet. Nå skal vi gjøre det som hele øving 3 handler om. Det punktet her nede. På hvilken måte vil det punktet som gir minimum kostnad per mobiltelefon skille seg ut fra alle andre punkt på den grafen på figuren her? Hvilket punkt er det? Og på hvilken måte skiller det punktet seg ut fra alle andre punkt på grafen? Det er helt rett, og det skal jeg si så alle hører det. Bunnpunktet i den grafen her, altså dette punktet, skiller seg ut fra alle andre punkt på denne grafen ved at brattheten er null bare i dette punktet. Så det punktet der skiller seg ut fra alle andre punkt, for der er brattheten lik null. For hva kan vi si er brattheten her, sånn cirka? Positiv eller negativ? Negativ, ja. Og den her vil jo selvfølgelig gå oppover til uendelig sånn. Og hva er brattheten her? Positiv eller negativ? Positiv, det stemmer. Og akkurat her er det flatt. Og det er minimum av tek. Følg med på dette her.
Nu vill vi finna x:en här. Den x:en där som ger att den lik 0, det är den x:en. Och vi vet ju för så vitt svaret då. Vi vet ju för så vitt svaret. Det är den x:en antal mobiltelefoner vi måste sälja för att minimera enhetskostnaden. Så vi vill lösa det här med hänsyn på x alene för att få x:en för sig själv. Vad gör vi? Vad föreslår dere? Det är väl gjort här. Det är att gange med x i andra på bägge sidor. Alltså visst du har det här grejen här igen då. Alltså en tom ligning då men likaväl 7 lik 7. Jag lovar gange med x i andra på bägge sidor. Alltså 7x i andra är samma som 7x i andra. Right? Hello. Och hvis vi gange med x i andra här då, vad får vi då? 0,75 x i andra ja. Minus och så gånger det här med 0,75. Nej, med x i andra. Ja. För att kansellera det och det är ju grunden till att jag gör det här för att få dem att kansellera. Och 0 gånger x i andra. Du måste gange med den sidan och 0 gånger x i andra. Det är rätt. Vad ska vi göra för att få x alene här? Kvadratrot på bägge sidor. Så hvis vi tar kvadratrot av x i andra så får vi x själv. Då med kvadratrot av det dyra här. Och då får vi x är lik kvadratrot av 85 000 del på 0,75. Och det är kalkisarbete. Då får du 0,65. Stämmer det med grafiske som någorlunda? Vad är det som är exakt och vad är det som är tillnärmat av dessa två här? Vad är det där tillnärmat eller exakt? Och detta? Ja, det är rätt. Är det någon som har lyst att fortälla mig vad det här betyder på gott norsk? Vad är 336 för något? Ja, det är antal mobiler, men så so what? 738 är också antal mobiltelefoner. Ja. Ja, väldigt precis. Kanonbra. Följ med det jag skriver nu.
X lik 137, det är det antalet mobiltelefoner som experten måste sälja för att minimera kostnaden per mobiltelefon. X lik 137 är det antalet mobiltelefoner som experten måste sälja för att minimera kostnaden per mobiltelefon. Låt oss se lite på hvorfor det er sånn. Det her er kostnad per mobiltelefon, og kostnad per mobiltelefon som funksjon av antall telefoner vi selger er gitt ved dette uttrykket. Vi ønsker å minimere dette her og finne minimumkostnaden per mobiltelefon. Å finne minimumkostnaden per mobiltelefon, altså tek min om du vil, det er det samme som å finne den x-en som gir flat der teken akkurat er flat. Der. Den x-en, antallet mobiltelefoner har solgt, som gir at akkurat teken, brattheten til teken er flat, det er gitt ved at den derivert er lik null. Der er brattheten flat, og da har du minimal bunnpunktet, kostnad per mobiltelefon. Så det at denne er lik null betyr flat, altså en derivert er lik null, og dette er jo en derivert, det fant vi jo. Så dette er en derivert, kan dere gjerne skrive på. Derivert. Altså brattheten, og en derivert eller brattheten, den er hva for noe? Skriv på dette her. Flat. Skriv det på ligningen. Det er på ja, på 324. Slå opp på side 143 på 324. Så skriv du det her. Side 143. Side 143. 143, og det er også ligning 324. Den deriverte er flat akkurat i det punktet, så den x-en som er bestemt av ligningen her, det er antallet mobiltelefoner vi må selge for å minimere enhetskostnaden. Og da er det vanlig algebra. Gange og dele med å gjøre operasjoner som vi lærte med i kapittel 1. Her ser du at det vi lærte i kapittel 1 er ekstremt viktig nå for å kunne løse dette. Men vi ser det ikke før nå, 2 måneder etterpå, at kapittel 1 var viktig. Og så er det rett frem. Nå skal vi gjøre noe artig. Nå skal vi nesten løse øving 3. La oss kalle den her for A, for det er ikke sikkert at alle firmaer, kan hende Leftal som er i nabobygget, har 071 eller 052 her nå. Men la oss kalle den der for A. Hva foreslår dere vi kaller den der? 150? En generell B. Og hva skal vi kalle den her? C. Så da får vi A her, B her og C. Og minimerer vi en generell kostnadsfunksjon da, der, hva var 0,75? Det var A, og det der var C, var det ikke det? Og det her var A, og det var C, pam, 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 pam. Og hvis vi går hit da, så blir det her da kvadratrota av C var, nei, 85 var, vis, øving 3, vis at antall kilo klippfisk som må produseres
for en bestemt type da, for å minimere gjennomsnitts enhetskostnad er gitt ved. Og hva de ber oss om? Minimere gjennomsnittlig enhetskostnad, den skal være minimum. Jo, minimumspunktet skilles ut fra alle andre punkt ved at brattheten er flat der, altså den deriverte er flat. Litt algebra. For dette. Det er øving 3. Så du ser, vi kan løse en oppgave her for en generell Arne, Bjørnar og Klaus. Og så kan vi etterpå så spørre oppgaven, hva er verdiene for denne her? Altså hvis vi setter inn da tallet her nå, det skal vi gjøre til slutt. Så her i øvinga gjør vi alt dette her, men for en generell Arne, Bjørnar og Klaus. Nøyaktig likt. Og det er jo mye lettere å skrive en C enn å holde på med 85.000 hele tiden. Og tenk da, hvis dette var enda større bedrift enn eksperter, så kanskje det var 85.2398, og så blir det fryktelig mye skriving. Kan vi ikke kalle den for C da, for det er jo en konstant. Og så kan det være hvilket som helst bedrift. Og så kan vi sette inn C for ekspert. Og så kan vi sammenligne med C for Leftdal. Og så kan vi sammenligne med C for hvem andre firmaer som driver med å selge mobiltelefoner. Netcom, Telenor, Network Norway. Og så, de har kanskje litt forskjellige av firmaene. De har kanskje litt forskjellige kostnadsfunksjoner. Litt forskjellige Arne, litt forskjellige Bjørnar, litt forskjellige Klaus. Kanskje noen velger å ikke annonsere så mye i avisen og ha litt mindre annonsekostnader. Da kanskje en annen firma har litt mindre her. Men den der gjelder generelt, og vi kan putte inn de tallene vi vil. Ja, så det jeg spurte om da, det er at hvis vi bruker bokstaver da, så er det mye kortere, og når vi får en sånn vis-at-oppgave som det her, så er det egentlig litt takknemlig, for da vet vi jo hva vi skal komme frem til, og vi vet hva slutsvaret er. Dette er slutsvaret. Og når vi har bokstaver, så ser du at da slipper vi å skrive så mye. I stedet for 85.000, så er det mye enklere å skrive et C. Det er jo bare ett tegn, mens her er det 1, 2, 3, 4, 5 tegn. Og så når vi kommer på slutten da, det siste vi gjør, da kan vi sette inn tall. Da kan vi sette inn 85.000 og 0,75, og så får vi dette. Og det er kalkisarbeid. Så selv om vi brukte tall her, så gjør vi litt motsatt i øvinga. Da bremser vi opp og bruker generelle ABC for en generell firma. Og så til slutt, så kunne vi ha satt inn tall. Og det vi kunne ha gjort, som kanskje blir en oppgave som vi kan ta senere, vi kan si A ekspert, for her er navnet dere. Det er like 0,75. Bjørnar ekspert, det var like, hva det var, 150. Og C ekspert er like 85.000. Men så kanskje oppgave romertall 3 hadde vært, jo, men hvis A Leftdal, skrives en H inn i bildet her. Jeg vet ikke. La oss si at den er 0,57, og B, nei, Leftdal er like 172, og C Leftdal er like 55.000. Kan vi sammenligne da? Og se. La oss bare prøve. Sett inn for C Leftdal 55.000 delt på 57, regner kvadratrota. Hvor mange mobiltelefoner bør Leftdal selge for om, hvis de på død og liv skal minimere kostnaden per enhet? Sett inn kalkisen. Alle tar frem kalkisen og regner ut dette der. C på A.
gör inte det här i huvudet, så det här är kalkisarbete. Ja. 310, då rinner vi upp det till 311. Så visst, vi bara gör såna och skriver här x leftal. Kan du säga 311 då? Vad är det? Det är för leftal. Kanske en annan strategi. De önskar att bruka mindre pengar på fasta kostnader. Kanske har man mindre lokala, mindre husleje. Kanske de brukar mindre pengar på annonsering. X löftar 310, X expert 337. Ser dere at det kan være lurt av og til å bruke bokstaver i stedet for tall? Så vi heller igjen litt å bruke bokstaver, og så til det bitter end så kan vi sette inn tall, og da er det kalkis. Og da kan vi også sågar sammenligne den ene butikken med den andre. Kan du gjøre det med ja, det kan du gjøre en oppgave, og det er faktisk det som i tilfellet her, jeg tror jeg, hvis vi ser på øvingen vår. Så tror jeg at du ser her starte oppgave 4 som vi skal se på nå etterpå, og jeg blir der og hjelper dere, så hvis dere blir her så får dere mye hjelp, både jeg og hjelpelærere. Så ser du her at jeg startet med en kostnaden der. Jeg burde kanskje kalt det totalkostnad da. Det er litt forskjellig notasjon, ser du, men kostnad da, da mener jeg totalkostnad. Og x i andre, bx pluss c, hva slags type ligning jeg tar? Andregradsligning. Mens her hadde litt annen vinkling. Her satt de inn tall fra tidenes morgen. Så det er litt forskjellig hvordan folk gjør det, men det er en fordel da med å bruke bokstaver. For da, det ene er at det blir mye mindre regning, eller mye mindre skriving, for dette her er jo et stort tall, og mye enklere å skrive enn C. Og det andre er, vi kan ta en diskusjon etterpå med løftartall kontra eksperttall, og se hva konsekvensene blir. Lurt? Og i 5C, skal vi se på det i øvinga, 5C, skal vi se, det er en annen oppgave. Der ja, bruker vi bare bokstaver, ser du. Altså, vi bruker bare bokstaver i begynnelsen, men vi oppgir verdiene på C. Så vi oppgir verdiene på C, men vi venter med å putte inn tallet helt til bitter end. Så vi venter med å putte inn tallet helt til slutten. Så vi skal først sånne vis at bokstavuttrykk. Den er faktisk ikke så dum, altså. For da at du gjør det samme, men i stedet for å skrive 0,75, så skriver du A. Og så får du et generelt uttrykk, kvadratrute av C på A. Og da, når du har funnet det vis at uttrykket med bokstaver, da kan du som aller siste steg sette inn tall. Og det er kalkesarbeid. Og da får du 336 eller 311. Det siste jeg har lyst at dere skal sitte igjen med etter den timen her, er at lurest og for enhver tid minimere kostnaden. For her da, det vi så på tidligere, og vi skal se på det neste gang, at hva er det vi egentlig ønsker hvis vi skal være businessfolk? Ønsker vi for enhver pris å få så liten enhetskostnad som mulig, og det er det overordnet målet for vår bedrift, eller hva er det overordnet målet? For størst mulig overskudd, ja, altså det resultatet vi ønsker å få maks. Og da kan vi spørre spørsmålet, da ser vi her da, og det skal vi regne på analytics neste gang, at det antall mobiltelefoner som ekspert i dette tilfellet da, må selge for å maksimere resultatet sitt og maksimere overskuddet, det er hvor mange mobiltelefoner man selger? 760. Og da er det veldig hensiktsmessig å spørre spørsmålet,
det sammenfallende med antall mobiltelefoner du må selge for å minimere kostnaden? Nei. Så det ikke sånn som vi kanskje naivt skulle tro, at hvis vi bare får en hver pris minimere enhetskostnaden, ja, da kommer jo, det jo det som gir størst overskudd. Feil. Øvingstime i neste time, og jeg blir her.